Han Theodor, han besvimt enda. Han ble så fortvilt, vet du. Da han skjønte at det var julekalender og desember. Og nå må han få seg en liten sånn bløt klut på hodet. Da blir vel alt bra, tenker jeg. Theodor? Brom. Er du besvimt enda også? Ja. Er du det? Sånn. Det var bedre. Tenk å få sove seg i 3 dager, da. Jøye meg. Er det noen her? Ja, det er bare meg, Theodor Eli. Bare deg, ja. Ja. Takk og lov. Hva er det for noen ting, Theodor? Jeg hjelper meg opp litt, er du snill. Skal jeg hjelpe deg opp litt? Ja. Sånn. Sånn, sjø. Sitter du bra nå? Der. Ja, nå sitter jeg bra. Du. Ja? Brom. Jeg har altså hatt et forferdelig mageritt. Mageritt? Ja. Mageritt. Jaha. Det er altså sånn fryktelig fæle drømmer. Som man kan drømme av og til. Ja, du mener sånn mareritt, du. Mareritt heter det seg. Ja, du må altså vise meg veldig stor forståelse. Jaha. Og være behjelpelig på alle måter. Klart jeg skal. Men du, hva handler om dere marerittet da? Vil du høre da? Ja. Ja, det er fryktelig nifst da altså. Jaha. Du, hold meg i labben da. Ja, sånn. Takk skal du ha. Ja. Hold meg i andre labben nå da. Andre labben, sånn. Det føles bedre. Ja. Du er sikker på at du tør å høre det da? Ja. Det er jeg sikker på, ja. Sånn. Jeg drømte at det var desember alt. Og at julekalenderprogrammene våre hadde begynt. Du sier ikke det. Jo. Jaha. Hva drømte du for noe mer da? Og så drømte jeg at det satt 10.000 av millioner. Og så på meg at jeg bare lå der og snorka og så i fjernsynet. Det drømte du. Brom. Uff da, det var en veldig rar drøm, Theodor. Rar? Ja. Forferdelig, vil jeg si. Rent ut sagt forferdelig. Brom. Ja, enda mer da. Jeg drømte så mye rart. Jeg vet ikke om jeg husker alt. Ja, jeg drømte at det luska noen utenfor. Uff da. Noen tyver, tror jeg. Ja. Det var så fælt. Jeg ble så redd. Ja. Og så drømte jeg noe annet også. Brom. Jeg drømte at du, Eli. Ja. Og så du da. Og alle ting, du kastet en snøball i hodet på meg. Ja. Gjorde jeg det? Ja, så mye rart man kan drømme, altså. Ja, enn så mye rart. Ja. Ja. Og til slutt da. At på til så drømte jeg at vekkeklokka mi var gått i stykker. Og hadde ikke ringt og greier. Jaha. Og du gikk bare rundt og snakket om at det var desember, og at jeg hadde forsovet meg, nei, og det var så fælt. Ja, da besvimte jeg. Da besvimte du? Ja. Og så kom du og la en blå klut på hodet mitt, tror jeg at jeg drømte. Det gjorde jeg, ja. Eli? Ja? Du? Ja? Har jeg en blå klut på hodet mitt? Ja, vet du, du har det, altså. Har jeg en klut på hodet mitt? Ja. Er den blå? Ja, den er det. Brom. Ja, så her skal du få se. En blå klut. Brom. Det grønne glitteren, altså. Den er blå. Ja. Men betyr det at... Det betyr vel at...
Det betyr at jeg må stå opp. Ja, jeg tror du skal stå opp. Jeg må stå opp, altså, for nå, jeg orker ikke ligge og ha sånne drømmer. Ja. Nei. Og det bare, hvis jeg ligger der, så bare drømmer jeg så fælt at det... Brom, du, kan ikke du hjelpe meg å kle på meg? Jo, det er klart jeg kan gjøre det. Se her. Åh. Uff da. Sånn, jeg ramler det ned bøker også. Du, Theodor? Har du drømt noen gang noe fælt? Jo, det har jeg gjort veldig mange ganger. Men du, hva har du gjort hvis den der drømmen der var sånn, da? Hvis den drømmen der var sånn? Ja, så her. Hva jeg ville gjort da? Ja. Å nei, det tør jeg altså ikke å tenke på, altså. Sånn. Jeg har så mye greier, du skjønner, jeg holder på å gjøre sånn at jul. Du, den drømmen, nei, det hadde jeg ikke turt å tenke på, altså. Åh, jeg må få av meg den skjorta. Ja, men Engelsen, sånn, ja. Ja, men Engelsen var det da? Hvis den var... Ja. Hvis den drømmen der var sånn... Ja. Hva jeg ville gjort da? Ja. Altså, den drømmen... Nei, det tør jeg ikke å tenke på, Brom. Brom, nei, det er for fælt. Det vil jeg ikke tenke på. Hva det ville jeg gjort da? Du? Ja. Tror du det går an å vaske vekk sånne fæle drømmer? Ja... Jo, vi kan jo godt prøve. Ja, prøve, hjelp meg. Og så må vi vaske veldig hardt, altså. Vask veldig hardt. Ja. Få prøve da, så. Vaske vesle, brumle mann med kost og klut og såpevann. Brumle skal bli ren og pen. Han skal bli så fin og ren. Vaske her og vaske der. På skitne ben og stygge knær. Nei og nei, så stygg du er på alle dine tær. Se på meg, og så skal vi vaske litt på nesa di. Og så skal vi vaske litt vesle øret ditt. Vaske vesle brumle mann med kost og klut og såpemann. Ingen bjørn i dette land skal bli så pen som han. Og det kiler, det kiler. Der, tenker jeg. Det kiler veldig. Kom hit, vi må ta litt på øynene her. Litt her, sånn. Men du, nå har jeg fått såp i øynene her, Jelly. Hankle. Hankle. Slapp av litt, granne. Ja, men det er ikke så lett å få, når jeg får såp i øynene. Uffa meg da. Du, Theodor. Ja. Vet du hva vi er nødt til å gjøre? Nei. Vi er nødt til å rydde opp litt. Ja, men du hjelper meg. Ja, det kan jeg godt gjøre, men da må vi sette i gang med en gang. Med en gang? Ja, tvert. Eli? Ja? Hva med en liten ryddesang først? Brom. Ja, la oss gjøre det, Theodor. Da kan vi jo ta pianoet her, sånn. Og så kan jo jeg prøve å spille litt, Granja, da. Brom, ja, det er fint, altså. Ja, kommer du her nå, ja. Sånn. Kan du ikke ta den der blåbærsangen min? Blåbærsangen? Blåbær er godt, og det er jo så flott. I blåbærbakken vår. Vet du, du mener på den der... Det er jeg, så jeg herne går. Ja, blåbær. Brom. Ja, vi kan prøve det. Men du må finne på ordene nå, da. Den svinger seg veldig bra. Ja, vi får prøve da. Ja. Veldig, da skal vi se her. Akkurat. Med denne sang, skal vi sette i gang. Ja, det skal vi. Vi skal leie litt her. Brom. Ja. Og så rydde litt der. Brom. Her skal Vi tar den en gang til, da. Jaha, en gang til, da. Det er greit, ja. Det var litt koselig. Skal vi se om vi får det til likens, da? Ja, ta med forspillet, med for forspill. Det er så fint. Det er fint, ja. Jaha. Med denne sang, skal vi sette i gang.
Rydde nå. Ja, nå må vi rydde. Du tar hylla, og jeg går bort til vasken. Ja. Greit? Med bra, en bra. Gang. Det er greit. For det blir så mye koseligere etterpå da, vet du. Vi kan jo rydde sammen, vi vet du, Eli. Ja, det kan vi gjøre, Theodor. Da tar jeg hylla her, Jan. Så tar jeg hylla her. Og så kanskje du tar sofaen etterpå bortpå der. Da skal vi få det bra. Og takk skal du ha. Ja. Ja? Nå har jeg rydda her, ja da. Theodor, dere var dårlig gjort, altså. Jeg har rydda der blåst på hylla. Brom. Men se sofaen, da. Du, nå kan du, vær så god, gå og så tar jeg opp senga di med en gang, Theodor. Ja, men du, det var jo bare for moros skyld, da, vet du. Jeg skjønner jo det, men det var ikke litt... Du er ikke sinnet på meg, eller? Nei, jeg er ikke sint. Du har vel humor? Brom. Ja, men jeg blir litt sånn... Jeg får ta senga her. Ja. Åh! Ja? Åh! Brom. Åh? Nå kommer jeg altså til å tenke på det. Den drømmen. Uff da. Om at jeg forsov meg, vet du, den fæle drømmen. Om at det var desember. At... Åh! Ja, men hva har du gjort da, Theodor? Hvis den drømmen der var sånn? Var sånn, mener jeg? Hva har du gjort da? Hvis den var sånn? Ja. Hvis at den drømmen som jeg drømte, ja, om at jeg først hadde forsovet meg, ja, og at det var desember, ja, at den var sånn, nei, det tør jeg ikke å tenke på. Det ville være så flatt at jeg ikke hadde turt å vise meg mer i det hele tatt der i verden, altså. Da tror jeg ville... Da ville jeg stått på hodet og telte katten, musen, helt til 100 000. Theodor? Da synes jeg at du skal begynne å tenke på å gjøre det, altså. Nå tuller du, Eli. Nei, jeg tuller ikke. Vet du hva? Det er julekalender, og det er desember. Brom. Ja. Da vet jeg hva jeg har å gjøre. Brom. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 7, 8. Katta, musen, 100 000. Den